Radioresepsjonen i samarbeid med Stand Up Norge og Ringnes presenterer komiker Bjarte Tusen takk for en gjeng. Ok. Altså, jeg satt jo hjemme her en kveld, og så tenkte jeg at fy pøken, så gøy det hadde vært også. Jeg har hatt en sånn tidsmaskin da. For da... Hva poenget her? Mammografiaktig må det bli. Ja, ok. For da... Ja, ok, sånn ja. Hvis jeg hadde hatt tidsmaskin, så kunne jeg jo tatt mammografi på meg selv. Nei? Ja, ok. Ikke sånn tidsmaskin, men du må si det samme som du gjorde. Nei, ikke... tatt mammografi på meg selv. Nei. Ikke sånn tidsmaskin. Jeg mener sånn som du vil reise i tids med tid med. Tusen takk! Bjarte Køstheim. Ja, hva er det du kaller? Kom da ned av scenen! Okay.